For min del er det kanskje denne sesongen jeg kommer til å huske best, så lenge jeg har vært med Viking. På en måte en hel mestringsfølelse i seg selv, at man blir liksom stolt over at man har valgt å bli, for at det en dag skal skje, og at vi har vært så heldige og fått lov til å være med på alt. Det, liksom, det betyr jo enda mer når man har feilet de andre gangene. Så alle sa vel det at alle de andre årene har vært verdt det. Til den dagen vi spilte på Bryne. Det føles jo utrolig kjekt da, at vi på en måte har stått i de stormene, holdt jeg på å si. Mm. Fra siden, det begynte vel i 2019, første gang vi prøvde. Og stått her og sammen med blant annet deg, og at vi har liksom kriget oss gjennom de dritperiodene der, og endelig klart det. Det betyr jo ekstra mye, da føler jeg at vi har valgt å bli værende og har på en måte blitt verdt også til slutt. Og det var jo alltid målet vårt. Hvordan var det i år sammenlignet med tidligere å komme inn til en sesongavkjøring med nye trener på plass og et opprykk som ikke gikk i fjor? Jeg tror de fleste var ganske klar og spente på å få ny trener og få startet fra scratch igjen. Vi var jo selvfølgelig skuffet fra året før, men jeg følte når vi kom i 2023 og i januar, så var alle giret på ny sesong og nye muligheter. Hvordan var det for dere som hadde hatt Helge som trener i mange år og vært viktige spillere her? Blant de mest erfarne, og så plutselig kommer en annen hvor dere starter med blanke ark. Nei, jeg tror det var egentlig ganske bra for alle. Helge har gjort en veldig bra jobb, og det er jo på en måte hans del at vi er her i dag. Alle spillerne måtte på en måte starte fra scratch, og ingen kunne på en måte liksom sluntre under på trening. Sånn alle måtte på en måte vise seg fram fra sin beste side. Så det gjorde jo at treningen i starten ble litt som baluba, og det husker vi veldig godt, men det utviklet seg jo til noe veldig bra, og man blir jo veldig fort trygg i denne spillergruppen, og man ble veldig fort trygg med Magnus også, så det gikk jo veldig fint. Hvor viktig var det for dere at det ble en nasjonal serie og direkte opprykk på førsteplassen for valget om å bli her, og Det betyr jo selvfølgelig veldig mye for oss som har vært med på det systemet det har vært før. Og det har jo vært like surt og bittert hver gang. Så nei, det hjalp veldig mye på at andre divisjon ble kortet inn og at motstanden ble tøffere og bedre i hver kamp. For det tror jeg har vært helt avgjørende for oss at vi har fått spilt sånne kamper hele tiden og ikke har møtt litt svakere for å så møte veldig tøft i kvalik. Så nei, for oss var jo det bare vinn-vinn, egentlig. Og så ble det jo veldig tett igjen til slutten, eller underveis, men det gikk jo heldigvis fint til slutt. Så veldig fornøyd med den ordningen da. Hva er det som er grunnen til at dere har valgt å bli værende gang etter gang da? Og hvor nære har dere egentlig vært på å vurdere andre ting? Vi har jo vært litt nær, men samtidig så føler jeg det alltid har vært Viking. På grunn av at vi vet at det er så mye stort på gang, og jeg vet at det kommer til å bli bare bedre og bedre, og hele klubben utvikler seg, så det føler jeg alltid har vært Viking. Så jeg, at det alltid har vært en drøm å rykke opp, og det har vært en liksom følelse at jeg skal ikke gå før, eller skal ikke gi meg før det skjer da. Vi gikk jo til sommerferien med en god følelse at vi hadde gjennomført en bra vårsesong, og gledet oss egentlig bare til høsten, og skulle egentlig bare ta kamp for kamp, og tenkte ikke så mye på tabellen. Det betyr liksom ingenting før det egentlig er slutt, så vi hadde egentlig en god følelse. Og så gjør det jo at alle blir litt sånn ekstra skjerpet i ferien også, til å fortsette å vedlikeholde treningen når du vet at du kommer tilbake til en enda tøffere sesong, der det blir, du vet at det blir tett og jevnt. Hva går gjennom hodene deres etter Molde-kampen når de vinner den kampen og tar seg 2 poeng bak og plutselig henger helt med? Man blir jo selvfølgelig litt stresset, men samtidig så følte jeg at, ja, som sagt som Nora sa, at vi hadde alt i våre hender, og vi visste at liksom, det var ikke avgjørende nå. Det var enda en del kamper igjen at vi kunne gå på en blemme til, og de jo kunne fort gjøre det, så det,
Vi hadde tenkt egentlig bare på oss selv og fortsette å gi alt kamp for kamp, så så ikke så mye på tabellen egentlig, bare fokuserte mest på oss selv og gjorde det vi kunne gjøre noe med. Og så går det jo såpass bra etter hvert at Molde begynner å avgi poeng, og til slutt så ender vi opp med å få muligheten til å avgjøre det hele med bortekamp mot Bryne, og har vikingbuss som kjører oss bort, og egentlig planlagt full fest i tilfellet går veien. Hvordan husker dere den dagen fra start til slutt, og hva kjente dere på der og da når dere reiste bort inn? Jeg tror alle på laget kunne på en måte ikke vente til, klart på en måte ikke vente til kampstart. Vi ville egentlig bare starte med en gang, men nei, det var en veldig kjekk dag. Det var liksom, alle var gira, men samtidig skjerpa, for vi visste at det er ikke lett å slå Bryne. Og vi visste at vi måtte være 100% for å slå dem. Det nytter ikke bare å komme der og tro at vi hadde rykket opp, men ja, så du så at hele laget fokuserte fra start til slutt, og ja, det var sykt kjekt etterpå også, og stemningen hele dagen var egentlig superbra, så ja, det var helt konge faktisk. Det er akkurat som å være i en sånn liten boble hele dagen, en vikingboble med bare de samme folk og som du startet morgenen med og avsluttet kvelden med. Det var veldig kjekt, og det er på en måte noe helt unikt når du opplever alt det vi har gjort sammen i grupper. Det gjør jo noe med kulturen og miljøet som er her, så veldig kjekt. Ja. Det var en litt annerledes ramme på Bryne med felt O på plass og ganske mange supportere. Bryne var vel mørkeblå. Hvordan var det å spille for den rammen? Det var veldig kjekt. Det var jo, altså jeg følte egentlig at vi hadde hjemmebane. Så det var veldig mye folk, og jeg så jo egentlig mest mørkeblått rundt stadion. Så det var utrolig kjekt å ha en sånn ramme på en sånn kamp. Og det gjorde det bare ekstra spesielt. Og så til slutt så kommer jo en hjemmekamp hvor vi skal feire opprykket, og det blir jo en ganske minnerik dag med ny tilskuerrekord og over 1300 på tribunen. Det må jo ha vært en spesiell opplevelse det også. Ja, det toppet nesten Bryne borte også nesten. Det var sykt kjekt og sykt bra stemning med så mange folk, og at så mange hadde tatt turen, det gjorde det ekstra spesielt det også. Med siste kampen og at vi fikk avsluttet her. Og at vi vant, så det var jo... Det føles liksom ut som det var en avslutning for oss, men også for byen. At liksom det var så mange som tok turen og fikk se oss spille og på en måte være med på den festen med liksom beviset på at vi hadde vunnet da, og rykt opp. Så det var veldig stort og kjekt. Drømmen er jo på en måte å oppleve enda flere. Så det er en veldig god start. Ja, håper på det neste år da. Kommer litt mer. Hvordan var det å gå ut på banen og spille foran over 1300 tilskuere hjemme mot Avaldsnes og se de som hadde møtt opp for å støtte dere og feire opprykket? Få litt frysninger da. Få litt ekstra, ekstra gir på en måte. At, ja, at du får, ok, nå skal jeg i hvert fall jobbe. Og gjøre en god jobb. Selv om det ikke har noe å bety, så er det viktig å avslutte på topp, og ja, du fikk et ekstra gir derfor, faktisk. Man blir jo stolt av å stå nede på banen, og liksom vite at så mange heier, og ja, er der på en måte for oss da. Er det noe som har overrasket dere spesielt i løpet av året som har gått? Jeg ble overrasket når vi spilte opprykkskampen mot Bryne borte. Da vi på en måte fikk føle på en litt sånn tilhørighet i klubben, der det var flere borte supportere fra Felt O som kom og møtte opp. Det synes jeg var på en måte helt spesielt og kjekt, fordi da viser de en interesse, og på, i hvert fall på en sånn så viktig kamp som det var.
Så det håper jeg i hvert fall på å få oppleve igjen. Kanskje bare på hjemmebane. Mm. Hvordan det å sitte her nå da, og ja, ikke ha noe tvil for en sesong, og nå vet jeg at dere skal spille første divisjon for Viking i 2024? Ja, det er jo ekstra spennende. Det er jo på en måte første gang nesten noensinne i Viking at vi på en måte ikke har vært de som skal vinne, eller liksom har vært press på. Så det har... Det blir veldig spennende å se hvordan vi ligger an i første divisjon, og ja, at vi ikke har noe et jag, så det blir jo litt nytt. For vi har på en måte gått inn med tanke om at vi skal rykke opp, men nå, ja, det blir litt nytt. Men det blir veldig kjekt også. Mm. Jeg gleder meg i hvert fall til å være i den litt sånn rollen som underdog, fordi jeg føler av og til når vi har spilt mot bedre motstand før i treningskamper og NM, så har vi gjort det bra, og det er på en måte i den rollen med å vise at vi har noe som bor i oss da, og klarer på en måte å, ja, å strekke oss opp til det nivået. Så jeg synes det blir veldig, veldig kjekt, og vi gleder oss.